En av André Bjerkes nærmeste og beste medarbeidere i alle år er Kåre Siem, som har satt melodi til noe mellom 60 og 70 av Bjerkes dikt. Er det hans melodiøse rytme som har inspirert deg? Delvis, men ikke først og fremst. Det er først og fremst innholdet. Men man kan jo ikke unngå å merke den strikte rytme som er i alle hans ting, som går i en vers etter vers, som da påkaller en melodi. Er det egentlig nødvendig å lage melodi på det da? Nei, det kan du jammen godt si. De står jo godt alene. Men André har selv sagt at i visse ting så er han veldig glad for å ha melodi på det, for at det forsterker og understreker poenger og, i teksten. Han er i hvert fall godt fornøyd med dine melodier. Hvordan er han å samarbeide med? En ønskemann, vil jeg si, for meg. Jeg kan ikke huske jeg har hatt så lett og godt samarbeide med noen som han. Og det kommer nettopp av det, at han kan mitt fag. Han kan musikk, han kan skrive musikk selv, og jeg har spurt ham hvorfor han ikke selv skriver sine melodier til de visene. De blir ofte bedre, de. Men det vil han ikke, men han har jo en av visene sine i en av de store visebøkene, hvor han har skrevet melodier til hvor vi tydelig kan se at dette kan han også. Hvor lenge har dere samarbeidet? Ja, vi har kjent hverandre siden hans debut, lyrikerdebut. Og da hadde vi ikke noe direkte samarbeid før han oversatte My Fair Lady. Han gjorde det på en alldeles fabelaktig måte. Og da får du se hans teknikk, også håndverket, kan vi si. At han trekker ikke noe fra, og legger ingenting til. Samtidig så tenker han på den som skal synge, framføre tingene. Og særlig når det kommer opp i høyden, høydetoner, så legger han altså teksten, og særlig, kan vi si, vokalene, så bekvemt til at det virker som det er lett å synge de tingene. Vel, publikum venter. Vi må jo ha en vise dere to har laget sammen. Ja, det burde da falle for så vidt lett, fordi at han har jo én vise der i hvert fall, som, hvor han tangerer mitt fag, og hvor han avslører sitt kjennskapsområde, kan vi si, også der. Den heter Musikkens gleder.